Så bare si når vi kan begynne. Da jeg klar. Ok. Her, her bor jeg. Og jeg bor 100 meter den veien der, inn I skauen. Jeg synes det veldig gøy å være på verdens beste skiskyttelag, og det alltid digg å vinne, eller du blir alltid slått I et eller annet, så det på en måte en sånn evig kamp om å være best på laget. Og Men jeg tror det man kanskje ikke ser på en resultatliste på en måte hvordan man som folk. Da. Går ut hver dag og gir av deg selv, og samarbeider med andre. Du har ingen hemmeligheter, og jeg tror det en av grunnene til at vi best. Ja, nei, altså, ja, du sier det. Vi en del av en knallsterk gjeng. Og I fjor så var vi jo, ja, vi var vel fire utøvere topp fem I verdensgruppen sammenlagt, og det jo helt vanvittig egentlig da, at vi har et så sterkt lag. Det nesten uhørt, men det utrolig gøy da. Da føler jeg helt sånn udødelig. Alt preller av, ingenting bit på. Og det sesongen må man bare nyte. Vi har jo den beste liggskytteren, vi har den beste skytteren, vi har den raskeste sårskytteren, vi har liksom alt på laget vårt, så jeg heldig som kan trene med de. Skal vi se her. Ikke han. Skal vi se om vi finner en ekspert I årets sesong. Han her. Hallo! Nei! Hallo! Se her! Her altså arten Ola Lunde satt ute I sitt naturlige habitat, nemlig på stamplass. Velkommen til ny sesong, Ola. Tusen hjertelig takk. Endelig. Endelig, og nå gleder vi oss nå. Helt enormt. Ja, det jo fantastisk idrett dette her, og nå skal du få lov til å ut og reise igjen hele vinteren. Hva gleder du deg mest til? Jeg gleder meg mest til OL, da, hvor det kanskje den viktigste sesongen I år, men det utrolig mange fantastiske dueller å se frem til, altså. Det det, og et fantastisk norsk lag. Ja, det det beste laget Norge har hatt noen gang når vi ser på dame- og herrelaget sammen. Vi har mange kandidater som kan vinne I vinter. Det har vi, og det var veldig spennende I verdenscupen for herrer forrige sesong, men han som vant til slutt, han ganske godt kjent og heter Johannes Thingnes Bø, og det spås at han bedre enn noen gang. Den aller siste hjem fra trening, for før denne sesongstarten det ingen unnasluntring for Johannes Thingnes Bø. Han vet at det står om OL-guld. Jeg surret litt på den tiden her I fjor, og klarte å karre meg I form egentlig dagen før smalt I gang. Så det var en hårfin inngang til sesongen, så jeg prøver å unngå litt det I år. Derfor det blitt både flere økter og mer strukturerte treninger før den viktigste vinteren på fire år. Jeg jo blitt en litt mer rutinert pappa, da, så jeg har vel klart å ha mer energi I hverdagen enn jeg hadde I fjor. Og det har jo ført til at jeg da har klart å trente I øktene litt flere økter enn det jeg klarte på samme tid I fjor. Og skal man tro treneren, ser det mer lovende ut enn på lenge. Han har fortsatt trent jamt og trutt, og tror Johannes det han skal være. Kanskje litt foran skjema I forhold til de to siste årene. Du prøver å logge av haudet, for det jo ikke noe kjekk trening der, I regnet, uten staver. Hardt for hoftene, ja. Nei, men god trening det. Ja, sånn en prøver på I alle fall. Det ikke helt godt opp med hva som skjer nå, så blir det noen bursdagsfeiring på FaceTime I kveld, eller? Jeg må kjappe meg hjem I alle fall, før Gustav skal I seng. Det noe jeg skulle ønske det ikke var korona, så jeg har så lyst til å gi en klem til alle. Jeg helt ferdig, men... Ja, veldig lykkelig. Nå skal jeg fortelle en hemmelighet. Jeg forsov meg ganske kraftig I dag. Sitter og dagedrømmer hele tiden I senga og I sofaen, og hvor som helst hvor jeg så tenker jeg på at jeg har lyst til å vinne et løp. I think it's so fun that we just pumped it up and did just like their boys. Oh, tusen takk til smørene, det var helt fantastisk. Litt, oi, det røyk på mannen. Herregud, så fint! Nammin! Og så har jeg en høne å plukke med Ola Lunde.
Jeg heter Ida Lien, og jeg har blitt verdensmester. Tiril Eckhof hadde utvilsomt en drømmesesong i fjor, og Synnøve, du som har kjent Tiril så lenge, hva tror du gjorde at det virkelig løsnet for henne i fjor vinter? Tiril har vært en veldig god skytter på trening i mange år, men ikke fått vise helt i konkurranse. Men i fjor så synes jeg så en offensiv Tiril da, som har senket skuldrene sine og hadde artig ute på standplass. Og det tror jeg Patrick Oberreger, skyttrener for damelaget, skal ha en stor del av æren for. Så Tiril var knallsterk på standplass, og det tror jeg hun har hatt i seg lenge, men det var veldig artig at hun fikk det ut. Og i fjor så vant hun og vant gang på gang, men tror du vi kan forvente at hun er like suveren i år? Det er veldig vanskelig å kopiere den sesongen til Tiril. Det var knallsterke resultat gang på gang, og hun klarte til å vinne verdenscupen sammenlagt. Så jeg tipper hun er i minst like god form, og minst like god på skytebanen. Men det er masse som skal klappe, og jeg tror det er mange av utlendingene og våre egne løpere som har sett ut denne sesongen her og satt seg knallhardt fram mot OL, så hun får god konkurranse. Du gikk jo fra en kjempesuksess forrige vinter. Ja. Hvordan er det da å liksom skulle forbedre seg ytterligere? Hva slags ting tar man tak i? Jo, jeg har jo mye ting å ta tak i. Det er mye små marginer i skiskyting, og mye små teknisk. Men det er jo... Alle tar jo inn på meg, så jeg må jo prøve å forbedre meg for hver eneste dag. Så det er det jeg driver med. Ja, men da prøver jeg. Jeg har veldig lyst til å finne ut hva jeg gjør galt. Ja. Vi er veldig på å på en måte hele tiden si til henne at vi er opptatt av nivået og kontinuiteten og den gode treningen, og da vet vi hvor god hun er. Og så er det der med å passe på at man alltid blir bedre. For hvis man da tenker at nå er jeg god nok og så står på stedet vil, så kan man bli tatt igjen. Ja, det Tiril Eckhof sitt renn, og hun vinner med stil, og hun er den store, store skiskytteren i 2021-sesongen. Tiril Eckhof vinner verdenscupen i skiskytting. Den setningen har jeg drømt om å si lenge, lenge, og nå er det et faktum. Altså, gjennomfører han på den måten, da. Det er liksom ingen tvil. Helt, helt fantastisk å gjøre på standplass. Hennes 12. seier for sesongen. Er det sånn, liksom? Jeg tror det ikke jeg føler at det er ferdig, sånn. Liksom. Ut med Mette. Tar du tid nå, eller? Ja, det... Men jeg føler det er sånn, jeg blir jævla usikker når solen er av og på. Så nå er den jo av. Jeg er dessverre litt sånn ustabil. Det så man på starten av sesongen i fjor, så det er å luke vekk de skirenene der og bli mer og mer stabil. Du var ikke veldig ustabil for... Ja, jeg startet med en 8. plass. Don't forget that. Men du kan jo kanskje, burde kanskje glemme det. Ja, men det er en grei reminder på at i skiskyting så snur det veldig fort. Og det går begge veier. Ja, det er veldig stor forskjell, for sånn som den første serien så føler jeg at jeg må liksom trøkke litt. Og den andre så ligger jeg bedre, men det tror jeg er liksom litt med hvordan jeg ligger sånn. Men jeg har veldig lyst til å gjenskape det.
Og da må jeg på en måte skyte, prøve å skyte fort da. For det er da det kommer, må det. Ja, ja, men den lader opp fire serier. Men det blir bare viktig at du er for min del, at du er opptatt at du ikke må presse for mye her. For her til noe. Jeg tenker aldri på det. Den ene dagen kan være helt fantastisk, og den andre dagen kan være helt katastrofe. Og ja, den dagen man tror man kan skiskyting, da har man tapt. Hun er veldig flink når hun er på en måte til å gjøre det, de riktige tingene, det gjør hun hele tiden. Og så hun er egentlig god hele tiden, synes vi da. Jeg skjønner ikke hva jeg gjør. Altså, nå bommer jeg bare fordi jeg ikke sikter. Så er det jo egentlig vår jobb å kalle det, forklare henne på en god måte at det er hun faktisk. For det er hun som ofte får følelsen at det var ikke bra nok, det var ikke bra nok. Og så må vi si noen ting, ja greit, det må vi jobbe videre med. Men samtidig så ser vi at nivået er skyhøyt. Jeg trenger jo kanskje ikke... Bommen oppe. Jeg kunne ikke ta... Ja. Jeg trenger kanskje ikke å ta dette på film, eller? Som alle uten å merke, det er eliten, det er perfeksjonister. Så det leter etter små detaljer, eller noen ganger det ikke er som vi ønsker, eller som det skal følges. Det vi må gå litt gjennom og se litt hva er årsaken. Sånn case vi hadde for eksempel i dag med Tiril, men ja, etterkant når vi har tatt en kort prat nå senere, så vi var enige. Og, ja, den er god, vi går videre til i morgen. Men den store jobben har gjort, så treningssesongen var veldig bra. Små, ingen sykdom, ingen store skader, så vi kan skylde på ingenting. Vi fikk jo dere innblikk av skiskytte hver dag. Det er jo små marginer hele veien. Og noen ganger så er det at man har litt mer trykk på kinnene, rett og slett. Og det gjør at du kan bomme. Så jeg jobbet litt med det for å finne ut av hvordan det var egentlig. Og jeg synes egentlig vi fant ut greia, så da er jeg fornøyd. Fokusert Tiril Eckhof, som ligger å bli verdensmester i på kloka. Det kan hun fort bli her nå. For det er 10 treff på en av de aller raskeste. Tiril Eckhof har et 25-jubileum å feire, og det har hun tenkt å gjøre med stil. Se her da. Ledelsen blir på 17,2. Mye av det hun har tapt, det har hun lagt ned på samtidig. Treffer fullt hus i dag. Ja, nei, altså det er... Ja, det er følelser, han er jo følelser. Ja, verdensmesteren heter Tiril Eckhof. Hun skyter 5 treff på siste stående skyting. Chevalier bommer, og da blir det trippel for Tiril Eckhof. Gull blandet stafett, gull sprint, gull jaktstart. Gull, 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 Tiril Eckhof er nettopp det. Hun kunne vise at... At man, hvis man bare står på, så kan det gå til slutt. Altså, det er jo, jeg er jo en strever, og nå klarte jeg det. Går du nå inn i en sesong og føler at yes, jeg er best? Nei, jeg har aldri vært den typen som føler meg best. Men jeg har jo lyst til å bli så god som jeg kan bli, så det har jeg veldig lyst til å få til. Du må ha følt deg best en eller to ganger. Ja, altså det er alltid digg å vinne skirenn. Men jeg har lyst til å bli enda bedre, altså. I slutten av november står Østersund klar til å ta imot hele skiskyttereliten til årets to første verdenscuphelger. Her ble Tiril Eckhof og Johannes Thingnes Bø hyllet som verdenscupvinnere i mars. Og her starter jakten på nye krystallkuler. Hochfilzen i Østerrike er neste stopp. To ganger var pallen helnorsk her i fjor,
aldri har en nasjon dominert denne sporten mer enn det Norge gjorde her forrige sesong. Le Grand Bonnat I Frankrike siste stopp på verdenscupsirkuset før jul. Franskmennene har forelsket seg I skiskyttersporten, men på hjemmebane blir de som oftest slått av Johannes Tingnesbø. Oberhof I Tyskland skal arrangere VM I 2023, og de tar imot til verdenscup og prøve-VM på nyåret I 2022. I fjor vartet Tarjei Bø opp med ett av karrierens beste løp nettopp her. Ropholding skiskyttersportens mekka, og tilbake som verdenscuparrangør etter en koronapause. Ikke noe sted står tilskuerne så nær skytebanen. Eckhof taklet det som ingen andre da hun herjet her for to år siden. Anterselva, nord I Italia, står tradisjonen tro for avslutningen på den sagnomsuste januarrunden. Sist det var tilskuere I verdenscupen var nettopp her, under uforglemmelige VM-dager I februar 2020. Sesongens høydepunkt blir OL I Beijing. Over to uker skal noen drømmer bli virkelighet, mens andre drømmer skal knuses. Det 20 år siden Ole Einar Bjørndalen vant alt I Salt Lake City, og Norge større favoritter nå, jevnt over. Etter OL verdenscupen tilbake med renn fra Finland og Kontiolahti. Sturla Holm Lægreid har gode minner herfra. Han tok sin første verdenscupseier her forrige sesong. Så det klart for en ny arrangør I verdenscupsammenheng. Det Estland og OTP som får æren av å arrangere årets nest siste verdenscuphelg. Kanskje kan Norge juble som beste nasjon etter de avsluttende stafettene her. Så gjenstår bare finalen, og endelig det klart for verdenscup I Oslo og Holmenkollen. Ikke siden 2019 har Norge arrangert verdenscup I skiskyting. Siden forrige Oslo-besøk har det norske laget vunnet hele 70 verdenscup-seire. Så uansett hvordan denne sesongen går, har de norske skiskytterne fortjent en folkefest I Kollen I mars. NRK sender hvert eneste renn I verdenscupen på TV. Og OL får du selvsagt på radiokanalen NRK Sport. Husk, skiskyting pluss NRK lik sant. Hi biathlon fans, I'm Lisa Hauser from Austria. I'm really looking forward to the upcoming season. You can watch all the races on NRK. Have fun and see you soon. Bye bye. Vi ser veldig mye fram mot den kommende OL-sesongen og framfor alt at fightas mot norskene også. Och I helgen startar vi våran säsong här på Idrefjäll. Följ tävlingarna härifrån på NRK så missar ni inget. En gammal nabo? Yes, det en gammal nabo. God dag. God dag. Gode lagkamerater, tidligere naboer, men du bor ikke så langt unna, Sturla. Nei, det cirka samme avstand, bare en annen gate, så ja. Det ikke så langt. Måtte flytte vekk når han kom inn. Ja. Har det blitt sånn rivalisering mellom gatene nå? Det ikke noe ondt blod mellom gatene, det ikke det, men kanskje greit at vi holder litt avstand, for vi ganske mye sammen ellers. Så greit ikke være naboer også. Ja, for dere jo mye sammen på samling, og et fellestrekk som dere har at dere jo begge to sto gjennom for alvor forrige sesong. Det må man vel kunne si. Så jeg tenkte nå at dere kan jo kanskje beskrive hverandres fjordsesong. Kan starte med deg, Johannes. Hvordan vil du beskrive Sturlas fjordsesong? Nei, den jo nesten litt vanskelig å beskrive mor da, på den måten han slo inn på, men vi kan bruke ordet uvirkelig da. Det synes jeg fanger ganske greit det som skjedde I fjor med Sturla. Og Sturla, hvordan vil du oppsummere fjordsesongen til Johannes? Nei, her ser vi en som har jobbet knallhardt over så mange år, og endelig får han det til å løsne. Og han gjør det I VM og tar to medaljer der, og ja, får sin første verdenscupseier, og da han liksom, ja, får det, de svaret han vil. Da. Så sikkert veldig motiverende for han å se at han kan være på toppen. Og nå står du overfor en ny sesong. Hva tenker dere bør være hverandres mål for denne sesongen? Nei, jeg kan jo begynne her da. Den sesongen Sturla har, så det liksom selvfølgelig alt ligger ut etter for å kunne kopiere det og gjøre det minst like bra. Så
Men klart han fikk jo mange seier I fjor da, så jeg tenker jo et mål I år jo naturlig, det jo naturlig å stikke ut OL liksom. Så, ja. Sånn som han hadde VM I fjor og verdenscup, så det jo ikke umulig å stikke seg ut en OL-seier for han, tenker jeg. Det jo det som burde være målet. Og målet til Johannes da? Nei, jeg tenker vel topp 10 Norgescup kanskje. Nei, Johannes han Jeg ser at han har flyttet til Lagate, så han om ikke enda bedre I år. Så han også veldig... sjans på medaljer I OL, og jeg sikker på at vi kommer til å se masse av han til vinter. Uansett hvordan det går I helga for deres del, så vil jo fjorårets resultater tilsi at de får mange flere sjanser til å slå seg inn på OL-laget. Men for noen av de norske konkurrentene, så det veldig mye som står på spill her I Sjusjøen I helga. Jeg ser for meg at jeg må være på pallen I hvert fall en dag, og så... Som jeg I hvert fall gjør det bedre enn de andre som I samme posisjon. Det blir jo veldig viktig, med tanke på at vi fire stykker som kjemper om den siste velkeplassen, så vet man at OL-toget mest sannsynlig kommer til å gå før jul, så det å være med fra start veldig viktig. Nei, det jo veldig inspirerende for det første å være med på det. Vi står jo på en måte og backer hverandre samtidig som vi står I veien for hverandre, så det jo både positive og negative sider med det. Men det moro å være med på det, og så håper man selvfølgelig at man selv skal ta liksom, trekke det lengste strået. Liten tvil om at alle vil til OL, og det selvfølgelig en grunn til det, for det å ta OL-medalje kjempegøy, og det vet jo du, Marte Olsbø Røsland. Ja, det jo noe av det største man kan oppleve som idrettsutøver. OL jo bare vært fjerde år, og det jo det som gjør det litt ekstra spesielt. Forrige sesong så var det litt sånn stang ut for deg. Betyr det at den sesongen som kommer nå blir kjempebra? Det jo veldig vanskelig å spå på forhånd, men man håper jo alltid det. Jeg har I hvert fall trent så godt som jeg kan, og ja, var kanskje litt stang ut forrige sesong, og det gjør jo at man blir ekstra motivert da, og får ekstra lyst til å vise seg frem bedre sider, så har I hvert fall gjort jobben, så gjenstår det jo å se da. Det at det OL, hva gjør det med sesongen og opplegget? Nei, det blir jo ja, det blir jo litt annerledes med tanke på at man har et mesterskap som man har lyst til å være absolutt best forberedt I, og men det langt å reise, og det høyt å gå, som gjør at man må gjøre noen tilpassninger, så det blir jo litt annerledes enn året som var. Ola Lunde, du jo ekspert. Kan du gi oss noen gode grunner til at dette blir Marte Olsbø Røsland sitt år? Ja, hun jo VM-dronninga for Anders Elva. Og til tungt år nå, og hun snakker om motivasjon. Jeg har kjempetru på Marte I år. Hun blir OL-dronning. Ja, da sier vi det! What if I told you that you were to become the king of the Olympics in Beijing? What would you say? It's why it can be my dream, it's my goal. Whoa, could be a dream. I mean, I think it's my first childhood dream. On the last three world championship, I was always on the podium, but never to the top. My first Olympic memories is Olena Bjørndalen in Salt Lake City. Do you think it will be possible for the French to beat the Norwegians this year? For sure. We are here for that. You never know what happened with the Norwegian athlete. There is maybe a new one or a holder can be better. You never know. Verken svenske idre eller skiskytterarenaen her på Sjusjøen ligger spesielt høyt, men det gjør OL-arenaen utenfor Beijing. Og hva det som venter skiskytterne når de kommer dit, Synnøve? Nei, OL-arenaen ligger jo veldig høyt, som du sier. Det ligger på 1700 meter, som høyere enn noe av det de har prøvd på I verdensgruppen. Så det blir veldig krevende. Det liksom, OL jo det største som skjer I sesongen, og det skal tillegg opp så høyt og konkurrere på en høyde de vanligvis ikke konkurrerer på. Så tror jeg det blir høye skuldre og stor spenning. Hva det som så utfordrende med å konkurrere så høyt? Det flere utfordringer med høgden. Det første jo at du må treffe, du har enda mindre margin på å treffe riktig på konkurransefarten. Går du litt for fort I høgden, så blir du veldig hardt straffet på deg. Og så har du også en faktor inn mot skyting, at det lett å få litt sånn harepuls I etterkant av å komme inn. Så det å være godt forberedt på det, tror jeg veldig viktig. Hvordan blir man godt forberedt da? Nei, da må du være I høgden da. Trene og ja, spise, sove, bare være I høgden. Så det tror jeg oppskriften på det. Og det skal du de norske?
De har vært masse I høyden I år. Og en som etter all sannsynlighet skal få testa seg I høyden I OL, det Sturla Holm Lægreid. Men det skal også gitaren hans få lov til. Jo, her jo på en måte ja, litt grovt tegn av hva vi skal lage. Og her det omrisset av kassa som her. Han blir jo ganske lett, ja. Han gjør det, så han vil jo... Det jo greit når han skal drasse med seg rundt omkring også. Ja, ja. så det greit at han ikke veier alt for mye. Ja. Jeg har jo med meg en koffert overalt, og så har jeg med meg en gitarkasse overalt. Og det kanskje bedre å kombinere de to, da. Så tok jeg en mål av våpenkofferten, og så så jeg at ja, faktisk her det plass til en liten reisegitar, da, hvis man litt kreativ. Dette jo da dela til gitaren, sånn I grove trekk. Det ser litt grovt ut forløpig, men dette jo bjørk fra Rustad skifabrikk som har ut på Fåberg. Så det passer jo litt fint for anledningen. Ja. Dette jo noe gammelt som lå på loftet der etter at de la ned fabrikken, så det som du ser, det veldig fine flammer I det. Passer jo bra å bruke dette prosjektet her da. Ja. Og sammen med hersen da, som litt fin nå, blir jo veldig fin da, for det ser jo veldig grovt ut forløpig, men... Gitar skal det bli. Ja. Så blir den jo litt, ser den jo litt stutt ut da, for det blir jo, den skal jo passe I børsekassa. Det blir en slags reisegitar da, men den skal jo funke som en seriøs gitar på en måte, så du må ikke gå på kompromis med det da. Ja. Så det jo litt sånn utfordring I forhold til at du må jo lage den liten nok til at den passer I børsekassa. Jeg spiller jo alt som finnes av musikk, så jeg har ikke egentlig valgt noe spesiell sjanger. Men det egentlig det jeg bare liker, å bare spille gitar. Nå har jeg på en måte spilt mest for min egen del, at jeg synes det morsomt å bare lære nye ting. Og det på en måte et annet område jeg kan utfolde min kreativitet til, da, ja. En kirketing. Så da bruker jeg til liksom, avkobling også. Ja. Men hvis jeg får nok, for nå det sånn, kanskje jeg har en uke eller to hjemme hvor jeg kan spille litt gitar og føler at okay, nå ble jeg skikkelig god, og så drar jeg på samling, og så får jeg ikke spille på tre uker, og så kommer jeg hjem igjen, og så jeg liksom nybegynner på det ditt. Så nå håper jeg kanskje at jeg kan holde det I gang litt mer, da, og så kanskje lage noe mer. Og du har allerede fått det sånn sammen. Ja, så toppen blir jo jækla fett. Ja, det blir bra. Det blir lekker den, altså. Så det jo selve kroppen der, da. Ja. På der. Det gran? Det osp. Osp, ja. Ja. Så det blir, ja. Blir fint, da, altså. Det blir bra, jævlig bra. Så det ser litt grovt ut nå, da. Ja, bra det. Du ga meg først en skisse på si, en vanlig, full gitar, bare ja. Krympa, da. Ja. Så det ble liksom en liten lekegitar. Ja. Jeg tenkte, nei, vi må jo ha ordentlig spillbarhet på det. Så da liksom satt vi ned på tegnebenken, og så kutta jeg av toppen av hodet, da. Og så tenkte jeg, hadde jeg vel nok det? Og så tok jeg noen mål og skjønte at okay, det skal faktisk ikke mer til. Så, men jeg håper at det skjer noen ting fra dette til ferdig produkt. Jeg synes det spennende, da. Og jeg synes det så kult tradisjonen, på en måte, hvordan man lager gitarer, og at du tar noe som egentlig bare tre, og så blir det til noe som egentlig kunst og musikk I et, da. Det litt sånn litt lyd I det. Du ser her, da. Selve kroppen her som blir det meste ja. Kvangen, da. Mm. Og hva legger du på sånn fingerbrett, da? Det blir valnøtt, tenkte jeg. Mm. Det jo kult med tanke på at stokken pleier å være valnøtt. Ja, ja, ja. Da blir det jo litt innleis og litt sånn bling, da. Så vi begynner med det til uka, tenker jeg. Griprette og sånn. Så kan man legge halsen etter hvert. Ja. Nå gjelder det å få raspet halsprofilen, så vi får tilpasset den sånn han vil ha den. Så det en litt viktig del av jobben, egentlig. Dette har jo på hele... Det liksom det eneste kontaktpunktet du har på gitaren når du spiller, jo egentlig halsen, så det egentlig det viktigste sånn, I forhold til spillbarhet, og at ting kjennes fint ut. Jeg har hørt å spille, ja. Han spiller veldig fint, da. Så det veldig kult å kunne... Jeg tenker jo han har mye tid på hoteller rundt omkring når du farter land og strand, så å kunne ha med seg en litt ordentlig gitar, det jo... priceless det, I stedet for å sitte med på telefon. Ja. Ja, nå skal vi begynne å klippe til bånda til griprettet. Da må vi frem med en Ludvig. Han en røring, men han ganske effektiv. Så.
biathlon. Her er det litt viktig at det treffer halslimminga. At den er tight, at den treffer senter, at ting er lined opp perfekt, og at du har senter som går hele veien. Jeg har jo en del prosjekter ute på bygda som jeg har hatt gjort opp igjennom. Hva er de mest kjente du har laget utenfor? Er lista hemmelig, eller? Nei, det ikke noe hemmelighet for så vidt. Det jo en del artister på lista. Selv norske og Jalle Bernhoft og Øystein Sund og Øystein Greni, for eksempel. Så er det Sting, ja. Av alle. Little Steven og litt sånne luringer. Så det begynner å bli noen gitarer rundt på bygda. It's made out of basswood, Norwegian woods all over the guitar. It's a Norwegian wood. You can't beat that, can you? No, you can't. You can't. A real man. Yeah. A Viking guitar. Yeah. Og nå en skiskytter. Nå blir det skiskytting som gjør det. Nei, det synes jeg kult. Det bra de har litt sunne interesser også, vet du. Forsvinner i en annen verden igjen når jeg skal sitte og spille litt. Så det er jo ofte sånn at, veldig sånn muskelminne da, at du begynner å spille noen sanger, og så liksom flyter du inn i en annen sang, fordi liksom noen ting minner deg om neste sang, og så sitter du der en time og bare spiller liksom repertoaret ditt på rundgang da, fordi liksom du får en naturlig overgang til neste sang, og så neste sang, og så neste sang da. Så det er veldig sånn, ja, mediterende måte. Nå driver vi med bassen, og nå skal vi prøve å få når jeg finner flammebjørk her til å poppe ut litt. Det er litt sånn kritisk punkt, så når du har hatt den på, så blir den fargen her. Den er ikke noe vei tilbake. Det er egentlig man bare begynner. Det ser litt sånn grønn ut i å begynne med. Sånn. Det ser litt sånn bustet og rufset ut, sånn til å begynne med. Før det blir ordentlig, for du tar ordentlig form. Jeg synes, ja, spesielt det med tre, da, at jeg synes alltid det har vært morsomt å jobbe med tre, sånn med sløyden og sånt. Og jeg synes det er veldig interessant å se hvordan ting er laget. Nå er vi jo i siste innspurten her. Nå driver vi å skru sammen hele greia. Litt lodding og få ting til å funke med elektronikken nå. Skal vi få festet på grunn av hengen på seg. Sånn, det er i hvert fall alle deler på. Så det er jo ikke verst bare det. Skal vi se om det er lyd inn, da. Da har vi lyd i hvert fall. Ikke vært som er det. Ja, det blir bra det her. Ja, litt justering da. Lyd i alle kanaler. Ta med komforten, da. Hallo. Hei, Dag. Hva har du? Yes. Da er du klar. Da er jeg klar. Der. Så der, ja. Der er jeg glisse. Wow. Der står den, ja. Ja. Ser jo helt rå ut. Ja, det blir bra det der, altså. Wow.
Da er det bare å slå seg løs da. Den ser jo helt strøken ut da. Ja, virkelig. Dette er saker. Dette blir saker, vet du. Ja. Bare å slå seg løs. Ja, den ser jo helt strøken ut. Kan du høre hvordan det låter da? Ja, nei, gjerne det. Jeg har ikke varmet opp eller noe sånt. Nei. Litt kalde fingre. Spørs om vi greier å få den opp i kassa. Ja, nei, jeg tror jo det skal gå fint. Ja, det skal gå fint, det. Ja. Vi har noen lyder, da. Veldig kult med de der yin-yang-symbolene også. Ja, det har vært kult, ja. Jeg er veldig, veldig fornøyd, så det ble dritkult, så det her tror jeg gutta kanskje blir misunnelig på. Jeg åpner kofferten, og så ser man det her beistet, det ligger der. Nei, utrolig imponert over det han får til. Dette her er skikkelig håndverk, altså. Så det er, blir liksom litt målløs, egentlig, når man ser en sånt mesterverk som det her. Siste test nå er jo bare å se om den passer i vannpåkofferten sammen med den første. Det er jo det alt står og henger på nå, at jeg får hatt begge deler med meg på tur, at jeg slipper å ha to kofferter da. Dette er da samme treverk da, men litt annen farge. Er det kult at liksom, ja, jeg som skiskytter da har både en børse og en gitar laget av treverk som skulle vært brukt i treski da? Så det er kult. Er det blå? Blir jo plush, da. Ja, den er bra, tror jeg. Det kan være bra. Ja. Ikke verst det her. Det blir ikke mye trening på treningssamling nå, så det blir bare spilling. Det går hardt utover resultatene. Ja, da. Sturla Holm Lægreid er definitivt et navn vi kommer til å høre mange ganger, også i vinter. Og etter det han presterte i fjor, Ola, hva forventer du av Sturla denne sesongen? Ja, altså VM-kongen og den som ble nummer to i verdenscupen. En fantastisk sesong, men en litt mer usikker på han i år. Litt, jeg synes ikke han prestert helt optimalt på det fysiske. Skytemessig bra. Jeg er i tvil at han kan bli OL-konge. Ja, men deg, Snøve, hva er det du er mest spent på? Jeg gleder meg veldig til å se duellen mellom VM-dronninga fra 2021, Tiril Eckhof, og VM-dronninga fra 2020, Marte Aasbø Røiseland. Så det blir en spennende duell. Og så gleder jeg meg veldig til å se om det er noen nye som har klart å gjort noen gode steg på trening i sommer, og kanskje kan utfordre de store profilene. For det er jo her på Sjusjøen at de nest beste virkelig har muligheten til å vise seg fram før verdenscupen settes i gang. Sesongstarten i skiskyting den får du på NRK 1 på lørdag fra klokken 11.30. Først med gutta på laget. Sturla Holm Lægreid, Johannes Dingnesbø, Tiril Eckhof og Marte Aasbø Røiseland er verdensmestere i blandet stafett.